Svensson och Klaus Onstad. Bra. Yes. Ja. Bare forklare litt først, for at denne uka her så har vi da vært i Bucuresti i Romania for å konkurrere i turn. Ja, og Romania har jo alltid vært en stormakt i turnsporten, og vi slapp inn i det aller helligste, nemlig hallen der det rumenske landslaget trener. Det ikke verst. Dette jo da en sport, en idrett som krever motorikk, fysikk og ikke minst rytmikk og gutter. Hva deres idrettsbakgrunn? Altså, først må jeg bare si, vi har fulgt med dere på fredagene. Hvor mange har dere tapt på rad nå? Det vel ikke nødvendig å... Det fem eller noe. Vi kunne ha kjørt bil. Vi kunne ha kjørt omkamp i bil. Ja. Vi kunne ha spilt sekkepipe med dere. Ja. Men dere tar kontakt med de to tjukkeste programlederne. Og dere vil konkurrere mot oss i tur. I Romania. I Romania. Dere vil... Altså, dere går for den safeste seieren dere kunne. Vi er ikke noe sikre på seieren her. Altså, men er det... Altså, taper vi den her? Ja, klart. Spesielt når de har den holdningen der, da er vi ferdig. Da må vi legge ned programmet. Men jeg veldig spent allikevel på å høre hva slags bakgrunn du har, hva slags idretts... På måte. Jeg har... Sprunget Oslo Marathon. You're right. Jeg har det. Nei, det har du. Jeg har det. Ikke lyg. Nei, seriøst, jeg har det. Ja, men det blir for dumt å lyge. Nei, men da. Men du, jeg har sprunget... Hele maraton? Jeg har sprunget Oslo hele maraton på 3:25. Har du bevis på dette noe sted? Du har ikke sprunget hele maraton på 3:25. Har du det? Ja, jeg har det. Men det er en stund siden. Jeg har det. For 20 år siden. I år. Men det er jo dritbra uansett. Jeg vet. Nå ble jeg litt stresset på denne konkurransen. Får veldig skjelven på innløpet når du lyger. Ja. Ja. Vi skulle gjennom frittstående. Ja. Hopp altså, og bom. Ja. Hvilken øvelse synes dere var den største utfordringen, Truls? Frittstående var tungt, i hvert fall. Ja. Ja, og så synes jeg bom var heftig. Ja, og hopp var vanskelig. Ja. Kanskje spesielt frittstående og bom og hopp. Ja. Da synes jeg vi bare skal se hvordan det gikk da vi konkurrerte i turn i Romania. Vi er altså i Romania, i hovedstaden Bucuresti. Som vi setter på buss, jeg reiser rundt på mottak, og det kan være det flott her. Det er ikke så lett å samle fire programledere. Men vi er ikke her for å være programledere, for vi er her for å turne. Turne? Skal vi turne? Det er jo fantastisk. Det er skranke og nødjokumentasjon herfra. Det er genial greia. Turn har alltid vært en viktig gren i olympiske leker, med øvelser som bom, hopp, skranke og frittstående. Turnere som Nadia Comaneci, verdens største utøver gjennom tidene, har gjort Romania til en gigant blant verdens turnasjoner. Bine ați venit. Bine v-am găsit. Yes, thanks. Welcome to this famous training ground for Romanian gymnasts. Today it is you who will be competing here. You'll have to choose between one single event and two dual events. So I'll please ask you to try out the different apparatus and good luck. Thank you. Thank you. You're welcome. Oi, oi, oi. Hey, kunne gått. Oi, oi, oi. Frittstående. Ikke gær. Med dødsforakt i blikket. Hva gjør man fra nå? Skal du opp? Kan du ta beina rett ut, kanskje? Parallelt? Kan man over den der? Ja, så kan man over. Kan vi ikke bare bestemme oss? Denne skal være en av dem. Ja, ok, greit. Neste. Vi må få... Faen, ikke dra meg! Jeg holder deg. Ja, men ikke trekk! Vi er to om det her. Ja, da drar jeg bare deg over meg, altså. Vi bestemmer oss for denne her. Skal vi gå i bom? Ja, jeg mener vi er bommere. Det er topp, det. Etter å ha testet apparatene, har lagene bestemt seg for å konkurrere i frittstående, hopp og bom. Før konkurransen øver lagene hver for seg. Bra! Vi sliter litt nå, det må jeg si. Ja, faen, akkurat nå har vi ikke noe program. Vi har slå hjul, hoppe splitt. Ja. Kollebøtte. Så en eller annen slags pyramide. Ja, pyramide på slutten. Ja,
bra. Bra, Klaus. Men nå tørte du. Det er flyvaren, Thomas. Det er mer flakseren, men vi kan godt kalle det flyvaren. Oh, fuck! Hvordan man skal klare å ta en sånn der rulle oppå her? Nei, du må ikke bruke skuldra. Da kommer du skjevt ut. Du må ikke gjøre det. Ja, men jeg kan ikke bruke hodet. Jo, du må jo ta i hodekrokka. Du må... Ta du hodekrokka, da, for faen. Oh. Det er mye fnising bort på bommen. I utgangspunktet min ville jeg sagt at dette er lett match. Ja, men jeg fikk litt følelsen av at de faktisk hadde litt sånn tak på det, altså. Ja. Vi må skjerpe oss, vi må stå på her nå. Vi er glad i dem, men vi vil ikke tape for dem. Nei, fy faen, det er flert, altså. Det er et ubehagelig øyeblikk i studio, og jeg vet at Truls kommer til å pese oss resten av livet. Nå er vi klar til å knuse Thomas og Harald i turen. Vi skal lett mose dem som to små fluer. Bom. Lett. Lett. Fritt stående. Lett. Hopp. Er det hopp? Lett. Da er det klart for første hopp, Harald Rønneberg. Ja, helst ikke. Bra. Kom over. Kom igjen, Truls! Oi, nei! Ja, det er bra. Få hans brett. Oi! Det er vakkert! Shut up! Fuck up! Bra, Klaus! Du, jeg er fornøyd, altså. Ja, jo. Altså, vi kom oss gjennom alle tre på et eller annet vis, men jeg tror faktisk vi skal slite med å vinne klart. Vi vinner nok akkurat, men at vi vinner klart, som vi hadde som mål, å knuse dem, vet jeg ikke, men vi slår dem nok. Vi må spørre. Vi må spørre. Ja.
Skal jeg spørre her da? Spør hvem det var. Hvem var fisen som dette var? Det var du. Ja, men herregud. Den smalt jo. Ja. Hva var det spist? Ja, men det... Vet du noe? Jeg vet at nå så er ungene mine så utrolig stolt av pappa. Ja. Det vet jeg. Og det tror jeg de kjenner jo da. Er dere klare for dommen? Vi er klare for dommen. Jeg må innrømme at vi tenkte at dette blir et klart tap, men dere var jo ræva, dere også. Ja, vi er spennende dette her. Vi sleit big time. Ja. Jeg er mulig å vinne på fisen også. Det. Da er øyeblikket kommet. Det hele skal avgjøres. Vinnerne skal kåres. Hvem er best i turen? Er det Klaus Onstad og Trude Svendsen, eller er det oss? Vi setter over til dommeren Andrej Breburdet. Both teams did a great effort today, but the winning team is... Thomas and Harold. Yeah!